Hello, og velkommen til en ny oppdatering her fra Færøyene. Og som kanskje noen har fått med seg, så har jeg vært hjemme en tur på ferie og er nå tilbake igjen på Færøyene for å starte forberedelsene for siste delen av sesongen her borte. Så jeg skal ikke prate alt for mye her nå, men for de som interesserer seg for fotball, så tenkte jeg å bare komme en liten oppdatering om hvordan det har gått her sånn rent sportslig. Og da kan jeg jo starte med at vi ligger på andreplass i serien hittil. 3 poeng bak Vikingur, som leder med en kamp mer spilt. Så det har vært en relativt bra vårsesong, men det er ekstremt jevnt mellom de 5 øverste lagene, og det er vel bare 2 poeng som skiller de 5 øverste lagene. Så det blir garantert en spennende og intens høst om hvem som stikker av med seriegull. Ellers så har vi også vært med i Europa League Kvalik denne sommeren. Da trakk vi et nordisk lag som heter Ballymena United, og det var vel kanskje noen av de vassere motstandene vi kunne ha trukket i første kvalikrunde, så litt uheldig der, men følte også at det var en ok mulighet for å gå videre. Og vi tapte da 2-0 borte og spilte 0-0 hjemme, så litt surt å ryke allerede etter 2 matcher, men ja, en artig opplevelse. Ellers så har jeg vært hjemme i Norge nå i 6 dager og klarte å lure med meg en lagkompis, Jan Benjaminsen, hjem til Norge, som også hadde lyst til å se litt og oppleve litt av Norge. Så vi har vært hjemme i Elverum og en liten tur i Oslo, og i stedet for å prate alt for mye om det, så tenkte jeg å bare vise noen klipp av hva vi har drevet med og hva slags sprell vi har funnet på hjemme i Norge. Så før jeg avslutter her og setter i gang klippa, så tenker jeg vi bare sier snakkes, så ses vi i neste oppdatering. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Hey. Birds chirping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. Hello, Faroe Island. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Survive.